velkommen til en ny video på kanalen til Morten og meg, som du ser ikke dette, Morten. Jo, vi er veldig lookalike. Veldig lookalike. Som dette er Sofie. Våre. Ja, ikke noe lykke. Nei, jeg så det. Dessverre, dessverre. Hva skal vi gjøre i dag? Nei, vi skal teste litt candy. Vi var på Yummy Heaven nå og kjøpte godteri for 500 kroner. For at de har utrolig mye rart der, sånne ting man ikke får tak på vanlige butikker. Mm. Så vi tenkte at vi skulle taste litt weird candy, samtidig som vi prater om litt sånn, vet ikke, kanskje litt behind the scenes PO, ting som ikke kom på TV, hvordan ting var da, kontra nå. Bare en oppdatering egentlig. Det har skjedd mye siden vi bodde sammen. Ja, det begynner å bli noen år siden allerede. Men det er rart. Jeg blir så gammel. Ja, så det skal vi gjøre. Dere får se første delen her, og hvis dere vil vite mer sladder og se mer godteri-testing, så ser dere testen på Sofie sin kanal. Så når vi bare forsvinner herfra, så må dere spise. Slide in. Yes. Altså denne salmiak, æsj, det ser så nasty ut. Salmiak-sjokolade. Altså, men heter den salmiak? Og salmiakki, det er kanskje... Islandsk? Er det ikke det? Fader, det er islandsk! Ja, er det ikke det? Herregud! Jeg liker at jeg tar den før deg. Det er vel bare lakris, det. Jeg har bare hørt at det hørtes litt som islandsk. Salmiakki, det høres finsk ut. Jeg skulle foreslå at den var finsk. Jeg var sånn, kanskje det er en finsk sjokolade. Ja, er det det da? Eller er det islandsk? Jo, fader, det er ikke islandsk, det er finsk. Ah, ja. Herregud, dumme meg. Ok, men jeg tror det er noe sånn lakris-greier. Det ser ikke godt ut. Det ser helt forferdelig ut, faktisk. Å, jeg er redd. Jeg er skal redd. Prøve. Ok, 1, 2, 3. Nei, det var ikke godt. Ok, fan. Må man spise det opp? Nei. Nå må vi ha noe som ser godt ut. Fanta strawberry. Ok, skal vi ta den? Det ser jo godt ut. Let's try. Å, herregud. Herregud, det spyr. Dette min var frost. Har du drukket frost? Nei. Det drakk jeg. Det var det jeg begynte å drikke, typ. Det om ikke fin. Og fy, jeg har grøsninger. Jeg har grøsninger. Hårene står på kroppen min nå. Tok du en slur? Det er typ nei. Det bare lukta. Det er typ noe av det første jeg drakk meg skikkelig full på. Og så jeg får helt panikk. Det var helt greit. Nei, jeg hadde ikke kjøpt den. Nei, jeg får nok en smak. Det spyr. Det lukta verre enn det. Det lukta verre enn det. Ja, det var, den hadde nesten ikke smak i det hele tatt. Det var som å drikke en utblandet saft. At du har tatt for mye vann for å gjøre saften, liksom. Ja, litt. Vi glemte å glemme litt terningkast, da. Ja, ok. Første får terningkast 0, hvis det er lov. 1. Denne får 2, ja, så det steget litt. Det er 2. For den smaker bare så utblandet saft, og jeg hadde aldri giddet å bruke penger på det her, liksom. Da kan du kjøpe Funlight på butikken, og så har du det liksom mye lenger. Funlight strawberry. Den var jo ikke så god. Nei. Ok, så vi snakker om litt funny ting. Ja! Så jeg har begynt å tenke på litt sånn, det er 3 år siden vi var med på PO. 3,5 faktisk. Det er helt sjukt. Tenk neste år, så er det 4 år siden. Ja. Vi var sånn 21. Unge vi var! Jeg var vel 22. Men det var så gøy. Kunne, altså, det er ingen andre sesonger jeg kunne tenkt meg vært med i en år. Vi var så heldige. Ja, altså jeg er veldig glad for at det ikke var sesong før. For den skulle du egentlig være med på. Ja, jeg søkte, og da var jeg på venteliste, holdt jeg på å si. Jeg var sånn backup. Jeg var backup på sesongen før også. Og så ble du starter på den andre. Jeg lurer på hvorfor de liksom... Gikk fra backup til starter, men da hadde du ikke litt... Men jeg spurte meg veldig mye på intervjuet sånn om... jeg snakket med deg, så var det veldig sånn, hva var det du ikke likte med forrige sesong? Mm. Og da syntes jeg det var så irritert og så jævlig over at han kan ikke så bare liksom styrte alt. Mm. Og at alle jentene bare kastet seg rundt andre. Jeg ble så irritert, så jeg snakket veldig mye om det. Jeg var sånn, det irriterte meg så sykt at ingen av jentene tok og sa ifra noe sånt. Og så skulle det være en jentesesong. Mm. Så det var sikkert derfor det ble sånn, ja, ok, men du... Ja, de tok jo bare jenter med sterke personligheter, egentlig. Så å si i hvert fall, de starter jentene. Ja, absolutt. Og de som kom inn etter, og Martina har jo en sterk personlighet, og alle, ja. Ok, hva skal vi prøve nå? Da er det cheese, habanero, poppers, og fy faen, den er sterk. Jeg kan habanero den sterkeste. Jeg tror det. Ser sånn her ut. Kjøp på Yummy Heaven. Jeg elsker jo egentlig sterk mat, men... Jeg liker sterk mat, men kunne det blitt for sterkt? Fordi da ødelegger jo alt. Men jeg er vant til flere mochiros, så da burde det egentlig gå bra. Ja, men de er gode.
Jeg har plantet ok, når det er svelleren så kjenner du det. Oi. Kjente du det ikke når du så det, eller? Altså, det er jo litt sånn... Det er litt sterk, ja, men ikke sånn syk, men jeg kjenner det litt, altså klør litt i halsen. Den var god. Ja, den var kjempegod. Det burde jeg kaste 5 av meg. Ja, jeg er faktisk helt enig. Har vi noe mer morsomt å fortelle? Husker jo, altså, jeg eksempel, husker så lite at vi må de har klippet bort, det minnte jeg var Andrea på. For jeg tror det var den parseremonien jeg røk ut. Ja, det var. Så var det jo masse, altså da var det jo krigen på hotellet liksom. For da alle venner på tur hadde plutselig ikke vært venner på tur lenger. Ja. Og bare alt ventet seg helt om, og alle gikk imot oss. Og det er jo, det var på tide. Det var jo absolutt på tide. Det var kjempe på tide. Vi likte selvfølgelig ikke det. Nei. Det ødler jo hele vår ferie din. Altså, vi ligger med på sengen. Det var sånn den ene, for jeg stresset jo sånn der inne. Jeg var så redd for å rykke ut, så jeg løpte jo rundt som en gærning. Og liksom fiksa hver eneste uke, og jeg bare den ene uka jeg bare, så husker jeg Andrea, vi bare, nei, da slapper vi av, nå har vi vært så lenge, så rik jeg. Åh, men det var jo... Vi hadde blitt ingen farer og sånn, vi bare, ja, ja. Det er ikke bra, Kevin er ikke med på det. Nei, nei. Men det går jo liksom, altså, jeg synes det er, ja, altså, jeg synes jo det er, det var på tide at noe skjedde, for at, altså, vi bare satt, altså, vi, altså, det var sånn meg, deg, Kevin, og Morten, vi styrte jo typ alt der inne, liksom. Det var ingen mot hverandre på hotellet, så noen måtte ut til slutt, og det ble meg. Ja. Men det var deilig å være 2 uker på utsiden. Ja. Det var deilig å ikke være på TV, husker jeg. Åh, den uka du dro, fy fader, da husker jeg spesset. For da var jeg sånn, ok, jeg må holde Kevin her, jeg må holde Morten her, jeg må ha styr på begge, og jeg kan ikke dutje Petter, og han er mitt tenkehard. Så her var det mye til borgerordet mitt, for da hadde jeg jo skjønt at Kevin var med på det. Og Morten og jeg hadde blitt enige om å liksom ta hevn for deg. Men jeg tenkte, kan du ikke ditche Kevin? Fordi Kevin og jeg kan jo stå sammen. Men det beste hadde vært å sende ut. Altså, det hadde vært så bra TV hvis du hadde sendt ut Kevin mandagen etter at jeg røk ut. Så ja. Var med på det i stedet for Alex. Det hadde vært tidenes TV, og det hadde blitt så bra hvis jeg møtte Kevin på utsiden. Men jeg hadde jo en plan, men nei, men jeg og Kevin, da står vi til finalen, for han er safest å stå med. Det var det jeg lagde planen for meg selv når du var borte. Selv om jeg sa til Morten at ja, ja, jeg er med på planen din. Så han ble så sur da jeg sendte ut Alex og ikke Kevin. Men i hvert fall den seremonien jeg røk da. Så begynte jo du og Martine å krangle. Jeg husker ikke hva dere kranglet engang, men det var sånn intens krangel. Jeg husker bare at alle vi andre, vi sto sånn her. Og dere bare blablabla, og så sto liksom dere på hver deres side også. Ja, ja. Så det ble liksom sånn, vi i midten, vi sto sånn. Og dere bare blablabla, jeg husker ikke hva dere kranglet. Jeg husker ikke, men det var noe med det greiene der. Og så ble det bare liksom, det skal jeg gjøre. Helt sykt, det er sjukt at TV... Jeg var dritsur, fordi liksom, jeg visste at du kom til å ryke ut. Det var hennes skyld blant annet, så jeg bare... Åh, nei. Det var sykt at de ikke tok med den. Altså, det er den eneste ordentlige krangeren vi hadde hele den sesongen. Og den kom ikke med på TV. Det er den eneste ordentlige krangeren. Det er jo krangling, ikke diskutering. Det er jo krangling, og den kom ikke med på TV. Det synes jeg var sykt. Jeg satt liksom og ventet på det, og spør, yes, det kom ikke. Den parseremonien der ble jo nesten mer trist. Men den var jo også veldig trist, hvertfall. Men du kunne jo hatt med liten krangling først, og så var det. Det var nei. Ok, neste. De musene. Æsj, det er det ekleste. Må da åpne man denne? Skal jeg prøve? Å nei, æsj, er det en hale? Jeg skvatt når du sa det. Jeg skjønner ikke hva jeg sa. Altså, dere må faktisk se disse klasene. Jeg skal ta ut den hvis dere blir sykt nasty. Se på dette. Hello, focus. Kan du røpe her, ja? Eww! Den har en hale, jeg bare sier. Ja, skal vi smake på denne deilige musen? Ja, du får dele den i to. Den var litt svak. Æsj. Er det marsipan? Ja, det må det være. Den er så sugar. Sugar. Nei, ikke faen så ekkelt. Jeg tør ikke smake når du har det uttrykket. Det smakte såpe. Er du sikker på at de skal spises? Kanskje litt i skall? Jo. Det ser before eating, for hvordan kan man spise det her? Det smaker som såpe. Altså sånn såpestykke som ligger på vasken, som man vasker seg sånn her med. Sånn smaker det. Jeg tror det lukter sånn også. Ja. Og jeg har ikke turt å smake, må jeg smake. Ja, du må. Du må ta en ting. Nei, igjen.
Æsj, det her går dårlig. Her. Men altså, nå høres vi kanskje skikkelig kresende og negativ ut, men hadde dere smakt de der to, så tror jeg dere hadde følt med oss. Dere må gjerne smake, dere får gjøre mer smak. Og legge en kommentar hva dere synes. Ja! Jeg husker du av den der episoden når det var vikinguka, den var den morsomste uka. Det var så gøy! Det var den beste uka ever! Alle bare var skikkelig vennlige. Ingen diskusjoner, ingen krangling, det var ingen spill heller. Nei, nei, nei. Alle bare koset. Ja. Det var så gøy, vi drakk oss kjempefulle. Det var ikke hele uka. Gjorde vi? Jeg husker ikke hvem det var. Nei, jeg tror det var da vi skulle sende ut Petter, egentlig, men så ombestemte vi oss. Åja. Oh, nei, altså jeg tror jeg husker. Men det var så, det var helt sykt gøy, det var liksom sånn... Jeg husker Kevin drev å smule seg med sånn kjøttstykker. Nei, fy faen, ja, og på den festen, folk stod liksom tygde på sånne svære kjøttstykker og kastet de rundt og hoppet rundt som gærninger. Altså, det var så gøy. Oh, men den, altså, da hadde vi jo, jeg husker når vi skulle leke sånne spioner i vannet. Oh my god, ja! Vi tok på oss, jeg husker ikke om de tok på det eller ikke. Åh, grunn til museum. Stakkars, vi visste ikke det, stakkars, det hadde vært sånn ikke. Vi tok, vi hadde sånne sengetepper ute på solsengene som vi lå og chillet på. Og så skulle jeg og Andrea leke spioner i vannet, jeg vet ikke hvorfor vi skulle, men vi skjedde oss sikkert, så vi kom på en idé. Ja. Så vi tar på oss de kappene, så går vi ut på det ene rommet og sniker oss inn i bassenget, så hadde grunnet på rommet, sånn, vi trodde bare det var sånn plastsøppelgreie. Ja, men det var en hattebeskytter, og jeg visste ikke hvordan en hattebeskytter så ut. Vi trodde jo bare at det var noe som skulle kastes, som noe man hadde hatt på oppbevaring, ikke sant? Og så vært rundt noen skulle kastes, så det var det ikke. Altså, vi tok den på hodet og bare sånn her, og gikk ut i bassenget og grunnet bare, hva gjør dere? Vi bare, vi er spioner! Ja, bare hattebeskytteren min, vi bare, åh, sorry! Stakkars! Uff, ja, det var helt fælt. Jeg tror den overlevde da. Jeg tror det gikk greit. Håper jeg. Ok. Vi snakker på en av de. De er litt sånn like. Tina Salty Snacks. Spennende. Men jeg elsker sånne kinapuss. Mm, jeg jo. Oi, de var svære. Oi, oi. Jeg skulle dobbeltsjekke at jeg ikke er nøkker der. Oi, ja, det må du sjekke, ja. Jeg glemte at du har nødt til allergi. Det husker jeg også på PA. Det var så frustrerende, fordi jeg var så redd for at Andrea skulle få noen sånne nøttegreier, husker du det? Så vi var på utflukter og sånn, så putta de vekk alle sjokolade vi hadde lyst på, sånn som Snickers blant annet, for Andrea var der. Ja, unnskyld! Og vi alle var sånn, åh! Det var så deilig da Isabelle kom, for hun tålte heller ikke nøtter. Så da var det ikke bare meg. Ja, du, Andrea fikk så mye skyld. Ja. Det synes smaker som den andre. Det var ikke mye salt. Mm-mm. Men hvis dere har smakt de vanlige kina-pups-greiene, så smaker det akkurat det samme. Så hvis denne er dyrere, så vil jeg heller kjøpe den vanlige. Ja. Jeg gir den 3, fordi jeg synes ikke den gir meg det den lover. Det er ikke noe salt i snacks, det er bare en snacks. Den får 4 av meg. Ja, det er snill du. Skal vi ta noen drinks? Ok. Men gud, vi ble jo også litt mer... Altså, på slutten så var ikke vi så godt likt av Norges befolkning. Nei, jeg vet ikke. Og det er sånn, når jeg ser sesongen ettertid, så kan jeg forstå det litt også. Jeg har ikke sett ordentlig ettertid, det. Jeg så det en gang med deg, da vi var sammen, da vi så alt. Og så har jeg ikke sett det siden. Men vi var jo veldig, men det er liksom sånn, vi var jo veldig... Åh, den her lukter, den her lukter alkohol. Samme som den der. Ja, den smaker veldig lite. Det lukter mye mer enn hva det smaker. Smaker nesten ingenting. Nei. Så igjen, altså, kjøp heller en saft, for jeg tror det her er mye dyrere. Men vi var jo veldig sånn, men det som er folk... Jeg føler alltid at liksom de som spiller mye blir automatisk hatet, eller sånn, at det blir... Men jeg kan forstå at det blir kjedelig, for at uke etter uke så var det vi som bare sånn, nei... Du skal utkjøre, vi skal utkjøre. Men det er så sykt, for når vi sjekket inn, så startet vi undertall. Ja, vi lå jo deppet. Det er første uka var sånn, vi kommer til å måtte dra hjem alle sammen, vi er undertall, dette går ikke bra. Det første, og så bare snudde det sånn, det var helt sykt liksom. Det var sånn, første uka var, da tenkte jeg bare sånn, da følte man seg jo litt alene, for da var det liksom den klikken som var Rebecca, Sof og Martine, med Håkon, Morten og, hva heter det? Markus? Nei, og Alex. Alex, det selvfølgelig. Og Markus for den saks skyld, og så var det liksom bare meg, deg, Petter og Kevin liksom. Ja. Og det var liksom, vi skjønte jo med en gang at vi var sånn, å herregud, så jeg husker at jeg liksom, vi lå, jeg lå i den daybedden og var sånn, Twitter, så lå fem etter, hva var det, tredje gang jeg lå og sånn, ja, men vi tenkte jo, altså, men så er det fortsatt, nå blir vi sendt ut igjen etter igjen, for vi har jo ikke noe overtall, vi får jo ikke noe, nei, det var helt,
Altså i tillegg så var vi jo så dumme på den utflukten. Fy fader, jeg angrer jeg på den dag i dag. Jeg husker, altså hvis jeg tenker på det så ble jeg sint. Altså vi var på en utflukt der vi skulle gi guttene makt. Og det var en låsning, en fredning og en vi skulle sende ut. Og så velger vi å gi fredningen til Markus, som var på motsatt allianse. Og det verste var jo... Det var jo vårt forslag, tror jeg. Ja, det verste var jo at det var jo egentlig... Det var jo noen i en andre allianse som var... Altså, jeg tror det var Martine nå. Eller Sofie, eller jeg husker ikke. Det var noen av de som var imot at Markus skulle få fredningen. Ja, ja, ja. De ville at Petter skulle få den. Mm. Og da hadde vi jo vært 3-2. Ja, ja. Og vi bare... Nei, vi gir den til Markus, og han ja, bare kan ja. Sende den av våre partnere. Så ja. Freder vi Petter. Hvordan sånn... er vi ikke? Da husker jeg satt på synk, og hvis dere ser første uka, så ser dere typ sånn deppa hele uka, altså tålte jo null motstand. Ja, men det var en tøff start. Sånn jeg sitter på synk der etter vi hadde vært på den der båtturen, og jeg var solbrent, jeg hadde tatt meg solkrem. Ja, det var også gøy, det var knallere. Det er derfor hvis dere ser en samtale med meg og Kevin, så ligger jeg med solbil og kaps, det var for at jeg var, altså det var helt synssyk. Det var hummel liksom, ja. Det var så svidd. Uff, så, nei, første uka, men vi fikk jo liksom, Markus endret mening og skjønte at han heller burde sendt ut, det var Kevin da. Det virker, altså sånn, det har de jo klippt jævlig rart den uka der, for det virker som at den samtalen jeg har med Markus får han til å endre mening, når jeg sitter der og bare sånn, ja, hvis du ikke velger Kevin, så får du støtte fra veldig mange. Ja, det skjønner du fra. Veldig mange. Det er ikke så mange, men ja. Veldig mange. Jeg kunne ikke prate for meg, og Markus og Cecilie sier Markus ikke hadde en samtale med Sofie. Den var veldig øyeåpne. Og så velger han plutselig Håkon, men det de klippte bort var at Kevin jobbet som faen for seg selv den dagen der. Ja, det er sant. Ja. Det er Kevin sin skyld at han ble værende. Det er ikke min, det var Kevin som bare gikk og snakket med Markus og fikk endret tankegangen hans. Men de klipper det som at en kleine samtale mellom meg og Markus var det sin skyld. Da får du støtte fra veldig mange. Ja, ok, men det gjør det. Ja. Da velger jeg Håkon i stedet for. Og takk for det pizza. Skal vi teste nå, rett og slett. Skal vi ta pizza? Ja. Den er glutenfri også. Nei, men så hyggelig. Altså, vi trodde den her var mye verre enn den var, for den lå sånn her inne i pakken. Så vi så liksom bare bunnen. Sier bare, nei. Men, ja. Det er jo spennende. Hva er det? Og så er det noen liksom skinkebiter og sånn. Okay. Du er skeptisk til alt. Jeg er skeptisk til alt. Jeg elsker deg som barn. Jeg hater den gummikoffer. Gjør du? Ja. Smaker helt greit. Helt greit. Vi slappstår skikkelig nå, hørte jeg. Ja, jeg hørte. Men jeg må ikke få smaken. Nei. Bye bye pizza. Det var helt... Helt ok. Ikke noe jeg hadde kjøpt og brukt penger på. Jeg tror en som har kostet sånn 40 eller 50 kroner. Oh my god. Men det er veldig gøy som barn, og jeg elsker å være sånn barn. Så, ja, 40-50 kroner, nye. Men det får en helt ok smak, så det får en... Treer, sånn midt på treer av meg. Nei, jo, treer. Det er liksom bare sånn, ja, det er helt ok. Det der. Ellers takk. Ellers takk. Ellers takk, ja, men da har vi prøvd alt, da snakker vi litt juicy gossip om ting dere ikke fikk se på TV. Ja! Og nå fikk dere jo se, men... Vi har snakket om det også. Ja. Ja. Så, nå skal vi teste resten og snakke enda mer juicy. Yes! Så nå må dere rett og slett bare gå og finne Sofie sin kanal. Og se resten der. Link down below. Ja, så ses vi der! Ha det bra!